Oh, vi kan se gjennom det. Oh, hjelp. Hit. Stå på andre siden. Lol. Oh, lol. Hjelp. Vi kan jo ødelegge ting her. Jeg står snipe. Hvor er du? Nå kommer jeg ned der. Hvor kommer du da, Captain? Jeg traff Dodge. Ja! Han er jo... Lol! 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 Jeg tok ham og så... Hysj, hysj. Jeg trenger painkillers, for faen. Trenger painkillers. Jeg rister som jeg aspeløv. Takk, takk. Jeg kan skyte gjennom meg når de kommer. Sledgehammer for å vinne. Lol. Når jeg ser det igjen, hva skal jeg skyte om? Tok jeg hjemme i røsjonen? Ja. Eller skal du bare gå ut av basen og så... Må ikke du gå foran meg, for hvis jeg ser han, så skyter jeg han. Hei. Ja, ja, bare hvis jeg ser han, så skyter jeg. Nå kommer han, og så sniper oss nå, tenker jeg. God shade, jeg kan, hæ? Ok. Yep, shade, jeg kan. Just coming back. Vent, er du opplevd? Å, jeg lurer, vi kommer ikke opp lenger. You guys always pick the best time to do it. I know. I know. You know you like it. Oh, look. There it is. That's my name. Du, det beste tingen er, Captain, Captain. Flytt deg. Nei, faen, det går ikke. Åh, lol! Og drept oss alle! Lol. Oh, it's flying upside down! Oh lol, what the fuck? You see that shit? Oh, here it is. Oh, lol. What the fuck? What the fuck? No, don't do anything. Oh, he's also stuck in there now. Wow, he's huge. Hello. Let them stay in there for a bit. Let them think about what they've done. Cool.
Take me for a ride.